Velkommen til Marineholmen, en del av innovasjonsdistriktet her i Bergen. Mitt navn er Katinka Bratland, og jeg er prosjektleder i VIS. Og mitt navn det er Sara Schreiner, og jeg er community manager i VIS. Marineholmen er hjem for boliger, arbeidsplasser og kulturliv, og i dag så er det det yrende kulturlivet som står i fokus. Vi skal bli bedre kjent med Kvarnerteatret, Bergen Kaffebrenneri og Heit Sauna. Så kom og bli med oss og bli kjent med det yrende kulturlivet her på Marineholmen. Nå står vi her blant kaffebønnene i Bergen Kaffebrenneri sammen med grunnleggeren av VKB, Carl. Og Carl, kan ikke du fortelle litt om historien til VKB? Jo, for 12 år siden så kjøpte jeg en kaffebrenner fra Italia, så jeg fikk trailet hjem her og fikk låne litt plass på gamle skipsverftet Mjellom og Karlsen. Her hvor de har bygd egentlig mange skip etter krigen. Og når vi kom inn så kjempet vi fremdeles om plassen i garderoben med de som bygget skipene faktisk. Etter hvert så har vi kjøpet de ut og på en måte overtatt hele dette bygget. Og i området er det kommet masse ny næring. Alt ble åpnet opp, og det kom teater, forskning, advokater. Og de ble på en måte våre kunder da, når vi begynte å servere kaffe. Så det har vært kjempegøy å se den utviklingen på Marineholmen. Det vi gjør er at vi reiser rundt og leter etter god kaffe. Og vi er opptatt selvfølgelig av kvalitet og smaken og aromaen og alt, men også forholdene på gårdene. Da velger vi ut masse forskjellige bønner. Vi skal på en måte ha kaffe for enhver smak da. Og for sent til Bergen, her er en del av lageret vårt. Grønne bønner som holder seg godt ett år før de er brent. Og så når vi får det inn her, så skal vi på en måte, da blir vi kjent med de bønnene. De skal brennes. Hver bønne skal brennes på sin måte. Skånsomt, lang brenneprosess. Kaffebrennerne bruker alt de har av sanser for å lytte på kaffen og lukte på den underveis. Og det er noe som ikke læres på YouTube eller sånn kjapt. Du må på en måte lære over mange år. Så det er trening og bare snakk om 10-15 sekunder, så kan du faktisk ødelegge en kaffe. Så brenneprosessen er kjempeviktig, og vi pakker det etterpå i gode poser. Og så bryggeprosessen i baren er også viktig. Så det er mange ledd helt fra gården til ferdig servert kopp som teller her for god kopp kaffe. Nå er vi her på Kvarnerteatret, en kulturperle her på Marineholmen. Vi er så heldige å ha fått med oss Thomas, som er daglig leder. Thomas, kan ikke du fortelle oss litt mer om Kvarnerteatret? Selvfølgelig kan jeg det. Dette huset er jo selve liksom kulturhjertet på Møhlenpris. Og det er det eldste huset som står her på Marineholmen. 2013 så ble det åpnet som et teater- og kulturhus. Og her så har vi Vestlandske Teatersenter, som driver på med barn- og ungdomsteater, teaterskole her oppe for eksempel. Og så har vi Prosen, som er organisasjonen for det frie scenekunstfeltet. Og de setter opp masse bra forestillinger her hos oss. Så gøy! For oss som jobber og bor her på Marineholmen, hva kan dere tilby oss? Først og fremst er det jo all den bra kulturen vi kan tilby, men vi har jo også et fantastisk lokale, og så har vi byens største uteservering og egen burgervogn. Så det er god mulighet til å njute litt her rundt Kvarnerteatret. Og kanskje du forteller litt, hva er det som skal foregå i teatersalen i dag, for eksempel? Du, i kveld så skal vi faktisk ha quiz her, så det er ikke bare teater som foregår. Så her er det også mulighet til å leie seg inn hvis man vil ha en konferanse, for eksempel, og ja, litt sånn arrangement på kveldstid. Og når verden blir litt mer normal igjen, da kan jo vi samle kollegaene våre og komme her på en afterworks. Er dere klar for det? Da står vi med åpne armer og ønsker velkommen til alle naboene våre, rett og slett. Det gleder vi oss veldig til å gjøre. Visste du at du kan leie din helt egen sauna her på Marineholmen? Nå står vi utenfor Heit Sauna sammen med gründer Veronica. Og kanskje du, Veronica, fortelle litt om oppstarten i januar og frem til i dag? Ja, det har vært helt fantastisk. Vi startet jo 28. januar, og jeg var veldig spent hvordan dette skulle gå. Men det har gått over all forventning. Vi er fullbooket hver kveld og helg flere uker frem i tid, og folk står på venteliste for å slippe til. En braksuksess. Ja. Og jeg ser jo her bak på bryggen at det står ny sauna. Har du virkelig bestilt en ny sauna nå? Ja, det har jeg. Det var også mye raskere enn jeg hadde trodd. Men det er jo virkelig et behov, det er uten tvil. Så når den kommer, så kan den romme 12 mennesker, og så er det et omkledningsrom i tillegg. Da. Så det blir veldig bra. Dobbelt kapasitet, og flere blir happy. Flere kan komme og nyte en sauna-opplevelse og et friskt bad i fjorden. Da blir de full av endorfiner og blir lykkelig.
Og hvem er det egentlig som, hvem er disse kundene dine? Hvem er det som bruker Heitsauna? Ja, det er egentlig alle. Det er du og venninne dine. Det er deg og din mann. Din mann med kompisene, og så er det familier. Kose seg her, altså det er jo velvære og avslapping, og du får ny energi av å være i saunaen og ta deg et bad. Det er helt fantastisk, så det er egentlig for alle. Så vi kan jo bare si at vi som jobber her må jo bare se litt muligheter før lunsj og til frokost og kanskje etter jobben også. Ja, absolutt. Altså, vi har både morgensauna, lunsjsauna og afterwork-sauna. Og hvis du bruker GC Rybar Plus-appen, så får du gode rabatter der.